Skal vi se, da tar vi den opp. Oi, oi, den fungerte ikke. Hva vi gjør da? Da må vi ha et skruejern. Det var bra at vi hadde det. Og så ser vi ned her. Klarer vi å se ned der? Det en liten tapp der. Så vi bare sånn. Så får vi den opp.